Bitcoin har nå truffet 66 000 dollar igjen. Vi har denne traden som nå er opp over 2 000 dollar. Bitcoin er nå brutt ut av denne zonen sin. Opp fra 63 000 som vi har tweetet om. Vi har brutt ut av 63 000 og slår snart ut vår gamle all-time high på 67 000 her. Targeten min for denne bevegelsen vil igjen være på toppen av denne diagonale linjen her. Oppi denne boksen her på ca. 71 000. Bitcoin-dominansen nå får en bounce på nivået vi snakket om på videoen min. Vi spretter opp herfra som vi snakket om. Får vi nå denne bevegelsen i bitcoin opp til 71 000, forventer jeg da at bitcoin-dominansen igjen vil øke, og altcoins vil trekke seg tilbake i forhold til bitcoin. Som vi ser på denne Ethereum i bitcoin-grafen, vi ser at Ethereum nå trekker seg tilbake. Targeten min er nedover her på 0,065 bitcoin for en Ethereum. Ethereum i dollarpris derimot vil jo følge bitcoin oppover, kanskje ikke like sterkt, og vi er nå veldig nærme 5000 dollar. Og targeten min her mellom 5000 og 5200 dollar. Altcoins vil da følge etter Ethereum i dollarpris, men vi ser en trend i at altcoins nå vil underprestere i forhold til bitcoin, før da vi fortsetter veien nedover, og altcoins vil overprestere bitcoin igjen.